Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Roberto Firmino har skåret med begge øyer. Roberto Firmino har skåret uten å se. Roberto Firmino har nå skåret med bare ett øye. Roberto Firmino skapte igjen et magisk øyeblikk for Liverpool-fansen. Med det fikk Paris Saint-Germain den julingen de så absolutt fortjente på Anfield. Alt annet ville vært bittert etter gårsdagens maktdemonstrasjon fra de røde. Firmino skapte et øyeblikks magi på slutten, men det var en rekke andre som sto fram underveis, og som sørget for at Liverpool nå har 6 seire på 6 kamper. Det må vi tilbake til 1961-1962 for å finne. Da var Bill Shankly manager, og Liverpool sikret opprykk til den øverste divisjonen. I denne 7. episoden av The Cop-Out-podcasten har jeg Arve Vassbotten med meg supporterklubbens ansvarlig redaktør Torbjørn Flating. Men før vi skal snakke mer om Champions League, kan vi høre litt på hva Klopp sa etter kampen. Said to Danny before the game, we're in the best shape since I know you, physical wise, and now you have to use that, and that's what he did. Super game, super goal, and that we have then the opportunity to bring Bobby Firmino. There was no chance yesterday, absolutely no chance the day before, and this morning he came in and said, "I'm fine. I can open the eye again." So good, that helps, and then yeah, it was good. When you have Bobby Firmino available, you actually always think, come on, bring him. But it was nice to see how Daniel performed tonight. And he paid 100% back. So that's so cool for him, for us. Such a big, such an important sign. Yeah, and how is that then bringing Bobby after 70 minutes? It's a nice tool, to be honest. I really like that. And so it was good. Merci. Merci, yes. Yes. Jeg vet ikke hvordan det var med deg, Torbjørn, men for egen del må jeg si jeg fløy på en sky i største delen av kampen i går, for så å være ekstremt langt nede da utligningen kom etter 83 minutter, for så å være langt oppe i skyen igjen etterpå og helt til nå. Hvordan var det med deg? Ja, det jeg helt enig. Det akkurat det samme. Og det er veldig lite som slår å score en viktig mål, et seiersmål på overtid. Det er helt oppe i øverste hylle, og dette var en kveld tilbake i Europa under flomlysa på Anfield. God motstand som har tatt med seg entusiastiske fans som bidrar til elektrisk stemning. Og så får du den utløsninga helt på slutten. Så det er fantastisk. Du føler at et lite kapittel til er skrevet i den historien som Liverpool har i Europa. Og det eneste er jo at det var det første kampen i gruppespillet, så sånn sett var det ikke veldig avgjørende, men sånn isolert sett så var det en ny stor kveld. Det var selvsagt helt unødvendig å drøye til det 93. minutt med å avgjøre denne kampen her, men hva sier det også om styrken i dette Liverpool-laget som du ser det? Jeg føler at det laget som Klopp har nå, det har veldig mye mer i verktøykassa enn det har vært før. Det er klart, nå leder vi 2-0, og vi slapp inn rekt nok 2 mål, men hvis du teller opp de sjansene og de mulighetene som et lag som PSG hadde, så var det veldig lite. Så vi har fått en sånn defensiv trygghet, føler jeg, og en sånn balanse i laget nå som er mye bedre, i tillegg til at materiellet generelt er bedre enn på mange år. Så det var jo en bekreftelse på den utrolig fine starten vi har fått. Firmino avgjorde jo kampen og har nå hatt skåringer eller assist i 5 av kampene så langt. Men i hans fravær så var det Daniel Sturridge som åpnet skåringskontoen i kampen. Dette er jo en spiller som stort sett har fått høre at han er fyrstikk og knekkebrød og kjeks i sosiale medier de siste årene, men han viser kanskje nå at han først og fremst er det han alltid har vært, en goalgetter. Ja, jeg er veldig imponert over den matchen som Sturridge gjorde. Jeg husker han midtveis i første omgang. Altså, du mister litt når det gjelder press og jobben som førsteforsvarer sammenlignet med Firmino. Så midtveis i første omgang så tenkte jeg, lenge holder han liksom. Så går det noen få minutter, og så er han på rett plass til rett tid og skårer flott første mål. Og det er Daniel Sturridge, men det er ikke noe tvil om at han, også fysisk så har han jobba godt i sommer og er på et nivå som det tross alt er en god stund siden han var sist. Så det var veldig positivt, og
det lover bra I forhold til at vi kan få mye nytte av han utover I sesongen. Hva slags type kamper du ser for deg at han kan bli benyttet framfor for Firmino når de begge friske og har begge øya, for å si sånn? Ja, det jeg tror nok Firmino kommer til å være startvalget i de antatt nøkkelkamper, for å kalle det det. Altså, jeg tror Firmino hadde startet I går, og hvis han ikke hadde hatt det problemet med øyet. Men han har vist nå at han kan komme inn I sånne kamper også, men først og fremst ser jeg for meg at han vil være et middel å bruke fra benken I litt større kamper, og så det selvfølgelig en del kamper hvor Klopp ønsker å bruke troppen som han også nå vist at han kan være veldig aktuell fra start så det tror jeg utgangspunktet og så vet du ikke fotball, og så kanskje får han en periode hvor han bøtter inn noen mål og så får han en flere muligheter fra start, men I utgangspunktet så føler jeg vel at skal han I større spiller, så må han spille som center, altså spille som spiss, og der nok, skal det nok litt til før Bobby Firmino ikke når det virkelig gjelder, det tror jeg nok, men det var positivt fra Daniel, og at vi har han med I troppen, det veldig bra. En annen spiller som jo har vært med en stund jo James Milner, som nærmest startet Liverpool-karrieren med stempelet Boring Milner. Nå burde han heller havne I ordboka som superlativ, sånn jeg ser det, men hva synes du om han og resten av midtbanen I denne kampen? Altså, James Milner jo et lite eventyr, egentlig. Altså, jeg føler at han har spilt førstelagsfotball I mer av 16-17 år, og har vel aldri vært bedre. Altså, jeg nevnte så vidt før I en podcast her at min gode journalistkollega John Keith I England, han tok opp spørsmålet, det noe bedre midtbanespiller I England for øyeblikket? Og det tror jeg ikke det han I kjempeform. Og for meg var han Liverpools beste igjen, egentlig. Og han og Gini... Vinaldum har jo hatt en sommer nå hvor de har hatt ferie, og det har gjort dem godt. I tillegg så tror jeg det veldig viktig at vi har fått inn spillere som Keita og Fabinho, som ikke helt har fått det til å gli. Men de har lagt press på de andre. Altså de tre som var ute på der I går med Vinaldum, Milner og Henderson, De var vel egentlig ventet om å kjempe om en plass. Men de har tatt den utfordringen og løftet seg, føler jeg. Og de vet at konkurransen knaller. De vet at de må prestere hver eneste kamp nå. Skal de få spille? Og det tror jeg har løftet dem. Og bare det gjør jo at de der kjøpet der I ferd med også gi effekt. Så, men... Det utrolig artig å se James Milner, og det vel ingen som jobber hardere som profesjonell fotballspiller enn han, så det fullt fortjent. Hva synes du om Wijnaldum og Henderson litt mer spesifikt? Altså, hvordan ser du for deg deres rolle I laget nå? Ja, altså, jeg jo litt overrasket personlig at Wijnaldum greier å fylle den der ankerrollen så godt. Det var liksom ikke helt I mitt hue, men det gjør han. Du forventet vel egentlig at, og det kan fortsatt skje, at Fabinho kom til å komme inn som et mer typisk anker her. Og så ville Wijnaldum og Henderson da få en indreløperrolle. Om ikke samtidig, så av og til, og I hvert fall Jordan for eksempel, hadde jeg veldig forhåpninger til, hvis han kunne få... etablere seg litt mer I en sånn indre løperrolle, og han synes jeg forresten også var veldig bra I går. Men altså, I utgangspunktet så følte du vel egentlig at de tre som spilte I går, det var en sånn litt kjedelig kombinasjon, med litt like kvaliteter. Men de greide likevel, synes jeg, å utfylle hverandre godt. Altså, jeg synes Klopp... bruker det sånn at Milner ofte kommer litt ut på sidene, for han har gode innlegg. Han jo egentlig en gammel ving. Han har også spilt Beck. Så han bruker James som kommer litt ut på sidene ofte, mens
Jordan den skal være den som driver liksom gjennom midten. Og så Wijnaldum den som skal liksom ta løpet tilbake mye og sånt noe. Så det har blitt en bra balanse der likevel. Tror jeg. Men det klart, dette var en antatt tøff match mot et av lagene som har det beste offensive materialet I Europa. Så det påvirket det nok. Jeg tror nok Keita etter hvert kommer inn her og blir en mer sånn offensiv outlet, altså et offensivt valg. Men det var veldig spesielt å se. Altså, du har... Jeg så han... James Pearce I Liverpool Echo sammenlignet det med en tungvektskamp I boksing, og sånn så jeg det litt også, men altså Liverpool var den klart beste bokseren. Men begge lagene hadde punch, som gjør at det liksom, de I stand til å gi deg et slag og forandre hele matchen, og sånn har PSG, altså de har spillere som kan score mål ut av nesten ingenting. Men det som var litt spesielt var at Liverpool vant jo kampen på midtbanen. Altså der var de klart best, der førte de hele tiden, og det var veldig spesielt også, det synes jeg, og det bare bygger opp under den gode følelsen du har om at her har Klopp veldig mange verktøy i kassa si, som han kan bruke, og ja, altså, du må jo kunne si at de midtbanespillerne som ute på der nå, det er liksom den store overraskelsen så langt denne sesongen her. Du nevner jo PSGs fryktede angrepstrio. De viste jo også I går at de kan få mål ut av lite, men hvordan synes du sånn overall at Liverpools forsvar og for så vidt da midtbane klarte seg for å demme opp mot Neymar og Mbappe og Cavani og Di Maria for den saks skyld? Jeg synes de stort sett hadde veldig god kontroll. Og at liksom du får to bak. Det ene var egentlig offside først, og så en veldig god avslutning etter et innlegg. Og det andre Neymar og Mbappe som på en måte gjør litt selv, hvor etter en dårlig passning av Salah. Så utover det så hadde stort sett kontroll, så jeg synes egentlig de gjør en veldig god kamp igjen, og det at vi slipper inn to mål føler jeg litt sånn tilfeldig. Så det ble også, jeg sitter med denne sesongen her med følelsen at selv om Liverpool går opp I en og to måls ledelse, så jeg er ikke redd for at det skal liksom komme noen smeller tilbake, selv om motstanderen bra. Sånn var det mot Tottenham, og det bare understreker at de har et helt annet defensivt fundament nå enn bare for noen få måneder tilbake. Mot Tottenham så hadde man jo veldig den følelsen at det her kom det ikke til å komme noen flere mål heller mot slutten, egentlig. Man hadde kanskje litt den samme følelsen I går, I hvert fall hadde jeg det helt til da faktisk fikk en smell med 2-2. Hvis du tenker litt mer på Tottenham-kampen, da, hvordan synes du den var I forhold til det du fikk se gjennom mot PSG? Nei, vi førte jo kampen enda mer mot Tottenham, egentlig, altså, du satt med en følelse mot Tottenham, synes jeg, at de hadde egentlig ikke noen sjanse, altså, det var også to gode lag, men Liverpool på en måte drepte det Spurs hadde selv fremover, og så, det sånn litt sånn fotballens dramaturgi egentlig, at får du da en redusering, så plutselig så begynner du å bli redd for at det kanskje kommer en til, og det kunne jo faktisk vært I den kampen en situasjon der hvor Tottenham kunne fått en straffe helt på slutten der, og stert et poeng. Men jeg synes jo det var et klart svar på at vi var det beste laget mot Tottenham. Nå skal jeg ikke sitte og prate for mye om Tottenham, men altså, Spurs har ikke handlet noe I sommer, og det får være opp til dem, holdt jeg på å si, og det jo på en måte prisverdig at de prøver å utvikle det de har og sånt, men hvis du en topp 6-klubb, jeg tror ikke du kan gå gjennom en sommer uten å handle. Altså, du må, en ting å prøve å utvikle og forsterke laget, en annen ting å skape konkurranse for dem som allerede der. Og der har jo James Milner og Gini Wijnaldum for eksempel, altså dem føler presset fra nye folk som kommer,
Virgil van Dijk kom i januar, altså han banker inne på der, skal du spille ved siden av han som er prester, Joe Gomez har kommet inn og tatt den sjansen, men han vet det, at hvis ikke han presterer så han ute av laget så det at du bidrar til å skape den konkurransementaliteten det bidrar også til at du løfter hele laget men det var altså folk sier at det var et svar på hvor Liverpool står når det gjelder når du vinner bort mot Tottenham. Det var en test, den første store testen. Men altså, Liverpool har vært gjennom flere tester nå, og de har bestått hver gang, så at jeg føler at de er der vi ønsker å være, men det var veldig viktig at vi fikk den borteseieren mot topp 6, for det er lenge siden sist, og det har vært viktig nå at vi har fått, nå har vi en sånn periode på 3 uker hvor vi har 7 kamper, og de fleste av dem veldig viktige, og at vi har fått de 2 seierne, for det bidrar til at det presser minsker litt på resten. Hadde du fått en dårlig start, hadde du ryket for eksempel en av de kampene, så ville presset økt på de neste kampene. Nå kan Klopp, føler jeg, gjennomføre mer av den planen som han sikkert har lagt opp til å bruke. Så det er vanskelig å finne noe negativt i det hele tatt. Hvis man skal finne noe da, så kanskje det er Salah som ikke hadde noe god dag i går, og kanskje heller ikke skilte spesielt mot toppen. Hva tror du årsaken til det er? Han virker jo rett og slett litt sånn utilpass med seg selv, synes jeg. Altså, han virker i dårlig humør. Jeg føler at han legger for stort press på seg selv. Han ikke fornøyd med det han presterer selv ut på banen. Og at han rett og slett legger for stort ansvar på seg selv. Han blir forbannet når han misser. Så der håper jeg Jørgen egentlig tar en liten prat med han og sier at hør her, du er 1 av 11, holdt jeg på å si. Det er ikke bare du som skal avgjøre her. For jeg føler at han krever litt for mye av seg selv. Han vil litt for mye og binder seg. Men altså, Mo Salah er fortsatt veldig viktig for oss. For det om han ikke har spilt glimrende noe sånt, så motstanderen er redden. Altså motstanderen, for han har det der litt unike med den farten over stor avstand som gjør at han er livsfarlig hvis du står høyt. Han går på lange løp, er med på kontringer og sånt nå. Så han krever alltid stor oppmerksomhet fra motstanderen, og sånn sett er han fortsatt veldig viktig for oss. Og så er jeg overbevist om at får han en kamp eller to hvor det begynner å gli litt, så kan dette her snu, men han, jeg tror han må på en måte tenke at altså jeg er en del av laget, altså det er ikke jeg som er liksom han som skal avgjøre alt her, og du sitter med sånn liten følelse av at han setter for store krav til seg selv for øyeblikket. Og som du er inne med, kanskje avslutter litt oftere selv enn han gjorde i forrige sesong. Ja. Også? Ja, det gjør han. Altså, men i det hele tatt, han tar litt for mange feil avgjørelser. Og det er helt typisk når du binder deg litt. Noen ganger så avslutter du når du ikke skal avslutte, og da har det kanskje ikke vært så mye at han passer når han ikke skal passe, da. For at jeg tror som du sier, at jeg tror kanskje han er blitt litt, rett og slett, en tanke egoistisk. Er du angriper, så er det lov til å være litt egoistisk, altså. Men det er liksom litt i ryggmargen til det laget her, at du skal være som et lag hele tiden. Så, nei, det er klart det er et sånn lite minus egentlig, for nå til å begynne med så hadde det også et par stykker, Firmino kanskje Henderson, folk som hadde vært lenge med i VM, som brukte tid på å komme i form, men nå ser du at Bobby er tilbake, Henderson virker tilbake og det er ja, det er Mo, og så er det kanskje det at Naby Keita og Fabinho har litt å gå på, men ellers så sikker og går dette veldig bra. Det er vel bare snakk om et par mål her også, som du var inne på, så begynner det å løsne for Salen, han får tilbake smil og får tilbake skjørtliten, og
Og det klart han har jo gått fra å være en ving som også kan score mål til å bli den alle ser til at skal score mål I Liverpool også. Det må jo være en ganske stor overgang for en spiller som aldri har skåret så mye mål før, tross alt, som han gjorde forrige sesong. Ja, det tror jeg. Jeg tror det en del av det. For nå ser han ut sånn som han gjorde for noen år siden. Rett og slett, for da kom han til mange sjanser. Da var han farlig med farten sin. Men han brukte mange sjanser, og det var ikke alltid de rette valgene han gjorde. Og så fikk han den gyllene sesongen I fjor, først og fremst, hvor etter hvert det alt gikk inn. Så det for så vidt ikke noe sensasjon at han ikke greier å følge opp det. Men nå føler jeg at han lar det påvirke seg litt mye. Men jeg enig med deg. Altså dette her kan snu veldig fort. I fjor på denne tiden så hadde jeg et intervju med Jamie Carragher for The Cop-Out, der han snakket om det at man I mange klubber, spesielt Liverpool, mangler typer som han selv og Gerrard, eller John Terry og Roy Keane, de som løfter spillerne rundt seg bare ved å være til stede med sin aura, på en måte. Føler du at Liverpool har fått de typene inn I laget nå med måte Alisson og Van Dijk, ikke minst? Ja, jeg føler at Van Dijk, altså han sprer trygghet. Han sprer en vilje til å være dovregubben bak der og ikke tillate noen ting. Og han inspirerer, og du sitter med en sånn følelse at det blitt nesten en sånn der... ord skal jeg bruke? Altså nesten gått en sånn sporty, at her skal du kaste deg inn. Og hindre motstanderne å komme til sjanser. Her skal du offre alt defensivt. Altså det er liksom blitt... du føler at gutta synes det gøy å liksom virkelig jobbe knallhardt og hindre muligheter. Og nå synes jeg du ferdig med å få en veldig bra mix der med unge... freske bekker som Alexander Arnold og Robertsen. Altså det full curl. Og så har du Gomez som løfter seg ved siden av Van Dijk, og så har du I tillegg de der tre som jobber steinhardt på midtbanen. Så ja, jeg synes det har blitt en helt annen holdning når det gjelder det også forsvare mål. Altså det blir liksom en sånn liten personlig fornærmelse når hvis det noen som skaper en sjanse eller kommer forbi og sånt. Og jeg litt sånn der hva skal jeg si, sånn fotball nerd, holdt jeg på å si. Det hender jeg går tilbake til gamle dager og når jeg vokste opp og sånt. Og jeg så en sånn video fra 70-tallet her for ikke så lenge siden med høydepunkter, og det klart dem hadde et godt lag, men det var en helt annen tid med et helt annet tempo og sånt, men det som slår meg når jeg ser det der, hvilken fantastisk innsatsvilje det var når du mistet ballen. Altså det var liksom, altså det å ikke kjempe for å få tak I ballen igjen når du mistet den, det var ikke noe tema. Altså det var en jobb å gjøre der. Og jeg føler at nå vi litt noe tilbake til det, altså det jeg synes det ligner, noe av det ligner veldig på det vi hadde den gangen. Og det jo litt påfallende I går, den taklingen til James Milner på Neymar fikk vel omtrent like stor applaus på Anfield som scoringene senere. Ja, men altså, det drar med seg fans nå, det drar med seg publikum, og det føler jeg en annen greie her, at det her, nå vi er alle sammen her. Og jeg tror vi som fans har også veldig tru på dette her. Men ja, selvfølgelig. Altså, du husker jo da Andy Robertson forrige sesong når han løp over halve banen og presset Manchester City I Champions League-kampen på Anfield. Ikke sant? Og sånne situasjoner, det det stadig mer av. Og det fantastisk artig å se. Og ja, det en ny, et nytt verktøy å ha I kassa. Nå har vi jo kommet gjennom de to første av det som på papiret ser ut som en marerittmåned for Liverpool, sånn kampprogrammessig. Men hvordan ser du for deg at laget nå disponeres de neste kampene som kommer, altså mot Southampton nå til helgen, og så har du Liga Cup mot Chelsea, og så et Premier League-oppgjør mot Chelsea etter det?
Ja, tanken min før dette her startet, og den gjelder for så vidt enda, det var at jeg trodde Klopp kom til å toppe laget så godt som mulig de første uka. Da har du tidlig lørdagskamp, tirsdag kveld, lørdag ettermiddag. Så jeg tror det blir tilnærmet topp av lag mot Southampton også. Og så tror jeg han kommer til å bytte så godt som hele laget mot Chelsea i Liga-cupen. Og på en måte ta den sjansen at vi kan ryke her. Jeg vil jo tro at Chelsea, som også inne i Champions League, også vil bruke troppen den kampen der. Så. Men det tror jeg. Jeg tror jeg, der har han tenkt å... Det vil overraske meg om ikke de aller fleste blir byttet ut der. Og så er det siste uka som blir kanskje den største utfordringen, hvor du har Chelsea borte og Napoli borte, før City hjemme. Og jeg vet jo det har vært en del diskusjon etter at Gary Neville uttalte at Liverpool borte heller, ja, jeg vet ikke akkurat ordet han brukte, men det gikk jo på at vi ikke skulle prioritere Champions League da, og Klopp svarte på det. Jeg tror jeg er egentlig litt enig med Gary Neville, for jeg føler at Premier League er det vi bør prioritere aller høyst, og det tror jeg egentlig Klopp også tenker. Men han kan ikke sitte og si at vi prioriterer ikke Champions League, og det er heller ikke riktig, for han kommer til å stille med sterkt lag og sånt, men jeg tror hvis han får valget mellom for eksempel borte Chelsea i Premier League og borte i Napoli, og spesielt nå etter at vi vant første matchen. Ja, for det ble betydningsfullt nå. Ja, det tror jeg. Og, så jeg ser for meg det, at han igjen kommer til å toppe laget mot Chelsea og City i ligakampene, og heller kanskje hvile en 2-3 i Napoli. Det jeg tror er planen. Men selvfølgelig her kan ting forandre seg underveis, men jeg ser for meg at det er litt av det han har lagt opp til. Men hvis du da tenker mot Southampton nå til helga, hvilken 11 spillere vil du se fra start der? Det blir få forandringer, altså forsvaret det samme, definitivt. Du kan ikke sette av James Milner, føler jeg nå. Kanskje du bruker Keita. Dette er motstander som tross alt har litt mindre angrepskraft enn det PSG har. Så kanskje sette en Keita, la Jordan Henderson hvile en kamp og bruke han i Liga-cupen kanskje. Og så er det fremme da, hva skal du gjøre med Salah? Jeg tror han bruker de tre, lar Daniel Sturridge starte på benken og bruker Salah, Mané og Firmino. Men det blir det han vurderer som det beste laget, tror jeg. Men nå begynner han å få litt sånne hyggelige problemer med at folk kommer inn her og gjør det så bra. Hva er startoppstillingen? Men... jeg tror det blir topp av lag mot Southampton, det tror jeg. Når vi da ser frem mot Liga-cupen mot Chelsea, hvis man skal bytte ut det meste av laget der, så vil vi jo allikevel ha et ganske så sterkt mannskap i forhold til hva man har brukt i Liga-cupen de siste sesongene, føler jeg. Altså, ja. Du har jo en helt annen type spillere på benken eller i troppen nå enn den gangen. Ja, det var, når jeg satt og tenkte på Sturridge, holder du i 90 minutter, kamerat, midtveis første gang, så ser jeg liksom Firmino, Keita, Shaqiri driver og jogger på indre banen der. Altså, den der benken vi hadde i går er jo noe av det bedre vi har hatt på mange år. I tillegg så har du Fabinho og Matip der blant annet. Så for all del, altså, vi skal greie å stille et sterkt lag selv om det er et såkalt skyggelag her. Og jeg har sagt det flere ganger. Altså, jeg er litt begeistret for Seidan Shaqiri, og så... Han klør etter å få kommet inn og få vise seg skikkelig fram. Men du så allerede de der i går spilte med 10 minutter kanskje med overtid. Og du så hvor artig han syntes det var tross alt. Så at, for all del, det er veldig mye å spille med her, altså. Det, for all del, altså jeg...
det ikke noe grunn til å gi opp Liga-cupen for dem vi bytter en del, men jeg tror det planen til Klopp å gjøre sånn. Jeg har jo selvfølgelig andre spillere som Matip og sånn, som har veldig god bruk for en match. Sånn, så ja, nei, det jeg tror jeg sånn han kommer til å legge opp til de neste kampene. Ja, sånn som du sier det med Shaqiri, altså vanligvis når han sitter for eksempel og lager spillbørs på Liverpool.no, så er det ofte sånn at spillet kommer inn 10 minutter før slutt, og så vet man egentlig ikke helt hva han har gjort, så man skriver litt sånn, gjorde seg ikke bemerket, men når Shaqiri kommer inn 10 minutter før slutt, så ser du han hele tiden. Han er jo med i situasjonene, han er på dødballer, han er involvert i spillet, du ser han er supertent. Det er jo, jeg deler jo din begeistring for det jeg ser fra han. Altså. Ja, nei, jeg synes det er en herlig type. Jeg synes det er en herlig type. Altså, han give it a go, også. Han går inn og trår til. Altså, han er ikke redd. Og, dette er det han har drømt om. Det er helt klart. Altså, så det, for all del, altså, han er kanskje litt uavn og sånt nå vi kommer til å se, men jeg synes han er en herlig type, og jeg er helt overbevist om at han kommer til å gjøre seg med merka fremover. I siste podcast så stilte jeg spørsmål til Aril og Tore om Liverpool fortsatt er på tabelltopp når vi skriver 7. oktober og vi har spilt mot Manchester City. Hva tenker du om det? Ja, det tror jeg. Men det er selvfølgelig ikke noe selvfølgelighet. Nå er det vel først og fremst Chelsea og City vi kjemper opp i toppen, jeg føler jeg. Det vil jo selvfølgelig ha en veldig stor innvirkning hvordan vi gjør i de to kampene. Men for meg nå så ser Liverpool ut som et mesterlag, og så er det vanskelig å spå. Det er ikke det til kamper som tross alt lever litt sitt eget liv, men at Liverpool er i stand til å reise til Stamford Bridge og i hvert fall ta poeng, og vi har vist før at vi kan slå City på Anfield, så ja, jeg er optimister. Jeg tror vi har gode sjanser til å fortsatt være i toppen, og vi kommer definitivt til å være rundt toppen selv etter denne harde perioden her, altså. Hvor mange poeng skal vi være fornøyde med nå? På de tenker Premier League, da, først og fremst, på de kampene som kommer nå. Skal jeg være fornøyd, så vi har tåle en uavgjort. Vi bør ta 3 poeng på lørdag mot Southampton, og tar vi 4 poeng mot Chelsea og City, så må det være veldig bra. Liverpool ser ut som et mesterlag, det er gode toner å høre. Tusen takk for at du har lyttet til denne podcasten. Hvis du liker det du hører, så abonner gjerne på oss på iTunes eller Spotify. Takk for at du var med, Torbjørn. Da gjenstår det bare å takke for oss, og glede oss til de neste kampene. Ha det bra så lenge. Ha det godt.